Så folkens, hjertelig velkommen tilbake til denne utgaven. I dag så skal jeg vise dere hvordan dere kan opprette en egen Minecraft-server. Dere trenger for så vidt ikke å åpne Minecraft. For så vidt. Dette en helt gratis metode. Den funker helt greit, men det noen småting som du nødt til å gjøre da. Så, let's get started. Så, du åpner opp nettleseren din, enten om det Google eller... Ja, jeg vet ikke om dette som funker på Mac, men jeg vet 100% sikkert at det funker på Windows. Det dere først søker på server.pro. Jeg kan legge link i beskrivelsen. Det kan jeg godt gjøre. Så, my servers... Dere må først opprette en bruker for å kunne gjøre det. Jeg har en bruker her. Så hvis vi trykker på Create Server, så kan vi trykke Select Game, og da velger vi ikke Minecraft Pocket Edition. Vi velger vanlig Minecraft. Ok. Så da vi her. Så det dere rett og slett gjør her, er at dere bare velger dere en av de her. Altså hvem som skal ha liksom laget den, da. Og jeg liker... Den der den jeg pleier å bruke. Og så skriver vi bare sånn, for eksempel. Og så vil jeg ha at bare Europa kan bli med, så da trykker du på Europa. Og så skal du ikke gå på Premium, for da trenger du credits. Du går på, da sletter vi den, så trykker vi Create New Server. Og da det bare det samme, sånn. Og jeg har veldig gjerne lyst til å ha den på server nu, så kaller vi den... Matpakka, siden det det jeg heter på YouTube. Så går vi inn på Europa, Free. Og så vi også nødt til å ha, hvis dere vil ha vanlig Minecraft, så må vi ha Vanilla. Ikke Vanilla Snapchat, med mindre dere har en eller annen merkelig dere vil ha på Snapchat. Så kan dere velge hvilke... Også hvilken av, hva skal jeg si, hvilken typene da, liksom greiene, og jeg liker 1.8.9, for da kan man spam-klikke, og det liker jeg, så da har vi det sånn. Så har du bare en type mengde da, av alle lagringene, så da trykker du på den, så må du trykke på Howley, og det rett og slett sånn, fordi at du må trykke på sånn der new greie her oppe, jeg kan vise dere senere. Og så er det... Og så ser dere her at det maks 12 players, maks 10 plugins, og i2 Intel Core 2 prosessor er det som dere egentlig trenger for det her da. Så da kan vi egentlig bare trykke på Create Server. Dere må ikke ha den der Intel Core, det er enten Intel Core 2 eller høyere. Jeg har aldri hørt om Intel Core, og her har vi da min IP-adresse. Til serveren. Og ja, jeg kan jo like gjerne bare kopiere den. Ctrl-C. At jeg har den. Og så kan du for eksempel bare selekte image. Sånn. Ja, jeg bare gjør sånn her. Flowwords der. Og. Det vi. Og da kan du bare. Rett. Og det er her oppe. Renew time. Den må du trykke på hver eneste time. Så. Bare renew the time. Tiden rett og slett også. For du kan bare spille på den en time av gangen, og så må du trykke på den. Og da enten så endrer den seg, eller så beholder du den samme, og det må du sjekke. Og da er det egentlig bare å trykke på save and restart. På grunn av jeg tok jo det der bildet der. Så er det egentlig bare å trykke save and restart, restarting. Og da har vi den her. Ja, det er samme IP-adresse, men for sikkerhets skyld så bare kopierer jeg den her. Ctrl-C. Og da har du en server, rett og slett. Og da tar jeg til slash gamemode 1. Sånn. For at jeg kan ta det siden jeg er operator, og hvis dere på... Der som har lyst til å joine den serveren her, så er det egentlig bare å gjøre det. En village med en eneste gang. Det likte jeg. Deilig.
Det var bare tull forresten. Altså ikke servergreiene, det var ikke tull, men at jeg sa deilig. Så ja, sånn ser da serveren ut. Kommer nok til å spille litt grann på serveren etter hvert og sånne ting. Jeg prøver bare å finne ut av hvor smeden er egentlig. Det er ikke sånn at det er en smed her. Det er ikke smed der. Så dette er rett og slett en server. Og det virker, så dere kan bare joine og sånne ting om dere vil det. Men husk, det er bare 12 stykker, så det blir de 12 første, og dere må skrive ned i kommentarfeltet. Og de 12 første som skriver i kommentarfeltet er de 12 første, dere må skrive ned det der og navnet, så jeg kan whiteliste dere, så ja, rett og slett. Så dere må skrive Minecraft-navnet deres ned i kommentarfeltet også. Og da, mine kjære venner, da har jeg vist dere hvordan dere oppretter en server, og vist dere at den virker, så tusen hjertelig takk for at dere så på, håper dere likte videoen, og lik og abonner hvis dere ikke allerede har gjort det, og gjerne kommenter også. Og så snakkes vi i neste video, og hvis dere vil ha flere tutorials, så skriv det også gjerne i kommentarfeltet. Og ha det bra!